fordi Thomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Det er de som er jækla krefter. Er det safe? Ja, ja, ja. De vet hva de gjør. Pappa! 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 Harry, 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 det er lugnt, det er lugnt. It was controlled, and then they are. They he got so scared that he ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Seg ut av vinden slik at du kunne komme tilbake og grave dem opp. 1, 2, 3. Ah! Du gråter jo ikke på riktig.